President, den norske vitensentersatsingen noe så spesielt som en enestående suksess. Siden starten i 2003 har vi nå 8 regionale vitensentre som dekker alle landsdeler med unntak av Sørlandet. Og la meg da føye til at akkurat det siste ønsker Høyre, i motsetning til regjeringen tydeligvis, å gjøre noe med. Sentrene kommet til på grunnlag av solide lokale initiativer og planer, og kan vise til imponerende resultater. Bare de 2 siste årene har besøkstallet økt med henholdsvis 24 og 13%, og i fjor ble 7 vitensentre besøkt av nesten 600 000 mennesker. Det en tredobling på 6 år. Til vitensentrene strømmer det nå barnehagebarn, skoleelever, studenter, foreldre og besteforeldre, kanskje oldeforeldre også, som alle har gleden av å oppleve undring og spenning, få ny kunnskap om teknologi og naturvitenskap, og ha det moro på toppen av det hele. Ja, vitensentrene rett og slett et kinderegg innen formidlingen av realfagskunnskap, nemlig 3 ting på en gang. Jeg tror vitensentrenes publikumssuksess har mye å gjøre med at de fremstår som spennende og nettopp publikumsvennlige, og klarer å formidle kunnskap på en fengende måte. Akkurat her har nok den mer tradisjonelle museumssektoren en del å lære, selv om mye har skjedd på formidlingsfronten også her de siste årene. Sannsynligvis har vitensentrene vært en inspirasjon til å legge om formidlingen på mange museer. Både vitensentre og museer har en felles utfordring i å gjøre ofte kompleks kunnskap om til lett tilgjengelig forståelse som tilpasset både gamle og ung. Men vitensentrenes betydning går også utover dette. Det opplest og vedtatt, og det siste har vel Stortinget stått for, at vi må styrke interessen for realfag blant unge, fordi denne har vært synkende over flere år, og fordi Norge vil trenge mange flere ingeniører og andre med realfagsutdanning i fremtiden. Regjeringen har lansert sin egen strategi, Realfag for fremtiden, forankret i Stortingsmelding 44 utdanningslinjer, som ble behandlet her i Stortinget for en drøy måned siden. I denne strategien pussig nok vitensentrene viet liten plass, bare en kvart av 42 sider. Men det som står der likevel viktig, nemlig at av alle studenter som startet på realfagsutdanning i 2008, oppga hele 20% vitensentrene som en kilde til motivasjon og inspirasjon til å velge realfag. Ja, ifølge studentene var vitensentrene viktigere enn både rådgivere og reklamekampanjer til sammen. Og som departementet selv skriver, dette viser at det oppnådd gode resultater for relativt beskjedne midler i vitensentersatsingen. Da vi inne på det kanskje viktigste å diskutere angående vitensentrene og utgangspunktet for min interpellasjon, nemlig økonomi og finansiering. Når departementet, sannsynligvis med statsrådens velsignelse, selv bruker uttrykket beskjedne midler, så jeg enig i det. I 2009 hadde de daværende 7 regionale vitensentrene inntekter på ca. 100 millioner kroner. Av dette kom 20% fra statens vitensenterprogram. Publikum bidro med 33%, private sponsorer med 9%, og kommuner og fylkeskommuner med resten, hele 37%. I forhold til vedtatt strategi skulle forholdet mellom statlig og kommunal finansiering vært nøyaktig motsatt. I motsetning til hva mange tror, det altså staten som junior i dette spleiselaget, og den eneste aktøren som ikke bidrar som forutsatt i vedtatt strategi. I forbindelse med årets tildeling av 22 millioner kroner uttaler da også styret i Vitensenterprogrammet, som underlagt Forskningsrådet, at citat, «årets tildelinger ikke tilstrekkelige sett i forhold til aktivitetstilbud og planer». Citat slutt. Styret skriver også i sin årsrapport for 2009 følgende, citat, «Siste 5-årsperiode det investert rundt 500 millioner kroner i nye vitensenterbygg, utstillinger og øvrig innhold. Omtrent halvparten av denne investeringen kommer fra næringsliv og andre private bidragsytere. Mye tilsynelatende oppnådd med et relativt beskjedent statlig driftstilskudd. Men sakens kjerne at de private investeringene gjort i tillit til at driften dekkes av det offentlige. Et utilstrekkelig statlig driftstilskudd vil på sikt undergrave det gode samarbeidet mellom offentlig og privat finansiering som vitensentrene har klart å bygge opp. Strategidokumentet påpeker at det en betydelig risiko for at den gode utviklingen av vitensenterbransjen i Norge vil snu i negativ retning dersom ikke de statlige driftsbevilgningene økes til det nivå strategien anbefaler. Og da vil jeg legge til, det innebærer altså om lag en dobling av dagens tilskudd. Styret skriver videre, etter flere års drift det også et voksende behov for vedlikehold, oppdatering og nyutvikling. For institusjoner under stort press, både økonomisk og faglig, det en fare at ledelsens fokus flyttes fra kvalitet til kvantitet, der antall besøk prioriteres foran utvikling av
kvalitative publikumstilbud. Det er derfor viktig at driftstilskuddet til vitensentrene gir rom til å drive et kontinuerlig utviklingsarbeid i kvalitativ retning.» Så langt styret i Vitensenterprogrammet. En internasjonal ekspertgruppe som evaluerte den norske vitensentersatsingen i fjor, konkluderte også med at statstilskuddene burde dobles. Jeg mener at disse signalene kommer fra kompetent hold og må tas på største alvor av alle som interesserer seg for vitensentrene, ikke minst her i Stortinget. Det viktigste spørsmålet er likevel hva kunnskapsministeren tenker om situasjonen, og om hun tar disse tilbakemeldingene på alvor. Jeg vet at departementet i 2010 skal foreta en vurdering av styrings- og finansieringsmodellene for vitensentrene. Det blir derfor svært interessant å høre statsrådens vurderinger her i dag.